La oss ta en titt hva som har skjedd den siste uka når det gjelder hva som har kommet fram av informasjon om Erna Solberg og Sindre Finnes, og litt informasjon tilbake i tid. Er det virkelig til å tro at våre politikere er så korrupt? Ja, det har vi visst lenge. Den 9. september 2013 så er det klart Erna Solberg har vunnet valget og blir Norges neste statsminister. Den der regjeringstida vil pågå i 8 år fram til 2021. Og selv om det ikke har kommet fram i media, spesielt ikke nevneverdig før den siste tida, så begynte elendigheten allerede da. Gruveselskapet Nordic Mining får 2,3 millioner i støtte, altså finansiell støtte fra Innovasjon Norge, og via SkatteFUNN-midlene til å undersøkelsesprogram i Førdefjorden. Noe av det som Økokrim skal vurdere er at Sindre Finnes kjøpt 70 000 aksjer i gruveselskapet Nordic Mining, som vi omtalt. Det gjorde han kort tid før regjeringen, da med Solberg i spissen, hans kone, kunngjorde at de åpnet for sjødeponi for mineralnæringen. Ifølge liste over Finnes aksjekjøp, kjøpte han først 33 000 aksjer i selskapet den 19. september 2013, 10 dager etter stortingsvalget det året. Dagen før ble det kjent at Nordic Mining har fått 2,3 millioner i støtte fra Innovasjon Norge. 4 dager før Solberg-regjeringen la fram regjeringsplattformen på Sundvolden Hotel den 3. oktober, kjøpte han ytterligere 37 000 aksjer i selskapet. Mens regjeringsforhandlingene pågikk, besøkte Sindre kona si på hotellet like utenfor Oslo. Hvem vet hva de snakket om der? Hvem vet? Da plattformen ble offentliggjort, ble det kjent at regjeringen ville åpne for sjødeponi i mineralnæringen, selv om det ikke ble tillatt før 2015, men de har altså åpnet for det. Prisen på aksjene da, til Finnes, kjøpt i Nordic Mining, steg betraktelig etter at denne informasjonen ble kjent. Deretter solgte den selvfølgelig aksjene og tjent godt på det der. Og investeringsdirektør i Nordea, Robert Ness, har sett på både Finnes aksjehandling generelt, men også spesielt på Nordic Mining-handlene. Han mener sistnevnte tydelig bryter med Finnes vanlige aksjehandling. Her har han kanskje muligens fått noe informasjon på en mistenkelig måte. Vi vet jo at Erna Solberg og hennes likesinnede, det vil si kanskje alle sammen på Stortinget, tjener godt på å selge ut det norske folk, norsk suverenitet og ødelegge den norske stat til fordel for en stor, gigantisk New World Order-regjering. Og de vil gjerne tjene penger underveis, tydeligvis. Fordi en av de merkelige tingene og mistenkelige tingene Sindre Finnes har gjort, var at den vedda på børsnedgang, altså vedde på at det går dårlig med Norge, før det ble varslet koronatiltak. Her ifølge i nyheter som har skjedd på det her, den artikkelen er publisert den 18. september i år. Altså mellom 3. og 9. september 2020 kjøpt Sindre Finnes 110 000 OBX-sertifikater av typen produktet, det skal forklares, BEAR OBXX10 ND1. 10. september 2020 varslet regjeringen om mulig strengere koronatiltak i landet. Altså det produktet som er nevnt der, er et slags type produkt som er et veddemål på at børsen vil falle. Og det er et såkalt gira produkt, som i dette tilfellet innebærer at faller kursen på Oslo Børs med 1 krone, så tjener man 10 kroner. Spekulativt for elendighet for Norge der altså. Og stiger den med 1 krone, så vil man tape med 10 kroner. Den 10. september kom regjeringen, ledet av kona til Sindre, med en pressemelding der de varslet flere mulige innstramninger når det gjelder koronatiltak. Det gjaldt blant annet å redusere grensen på hvor mange som kunne være til stede på offentlige arrangementer, samt å begrense åpningstidene på serveringstida. Alt ville påvirke næringslivet og økonomien i Norge og Oslo Børs selvfølgelig. Og børsen sank samme dag som pressemeldingen kom, sank børsen med 0,99%, og Sindre Finnes solgte alle OBX-sertifikatene som hadde kjøpt de foregående dager. Merkelig hvor mye flaks din mann her skal ha. Og vi kan godt titte litt på moralen til den gjengen her. Det som jeg nevnte nå, dreide seg om at det gikk nedover på børsen, grunnet at Erna Solberg varslet strammere tiltak, altså strammere koronatiltak. Hva gjorde de selv da? Her er en artikkel fra 18. mars 2021 oppe i koronahysteriet. Overskriften til NRK er: Erna Solberg og familien brøt anbefalinger og regler om smittevern. Jeg kan bare beklage. Statsminister Erna Solberg beklager at familien har brutt reglene for smittevern, og at hun selv har brutt anbefalingene. Familien samlet seg 2 kvelder på rad, og var flere enn 10 stykker, som var det reglene hun selv var med på satt, da de spiste middag sammen. Jeg burde visst bedre, sier statsministeren til NRK. Selvfølgelig burde du visst bedre når du var med på å bestemme den regelen. Og selvfølgelig burde hun kanskje visst om hva ektemannen drev på med, og gjorde inhabil under sin periode som statsminister. La oss se her fra Kapital, en artikkel fra, skal vi se, 10. september 2020, cirka 3 år siden, et intervju, et litt sånn koseintervju, hvordan det er å være gift med statsministeren, hvorpå han får spørsmålet fra Kapital. Erna er en sterk talsperson for det private næringsliv, og hvor viktig det er for verdiskapning i Norge. Er det ofte samtaler om bedriftsøkonomiske forhold og næringspolitikk rundt middagsbordet? Det senere tida har kanskje gitt uttrykk for at det er et nesten vanntette skott mellom dem på området der. Han svarer: ja, klart at vi snakker om det her, både til frokost og til middag. Lytter hun til dine synspunkter i næringspolitiske spørsmål? Det gjør hun, svarte han da. Og den 22. oktober 2015 undertegnet Statens vegvesen kontrakt med Q-Free ASA om levering av teknisk utstyr til bomstasjoner på 4 veistrekninger i Oppland. På oppdrag fra Statens vegvesen skulle Q-Free levere teknisk utstyr til bomstasjoner som skulle settes i drift på fylkesvei 33 mellom Skreifjella og Totenvika, riksvei 4 på Gran og E6 mellom Frya og Sjoa. I tillegg til å levere teknisk utstyr skulle Q-Free ASA gjennomføre service og vedlikehold i bomstasjonens levetid. Dette er noe som får aksjene til å stige, ikke sant? Q-Free ASA skulle også skifte eksisterende utstyr i de 2 bomstasjonene som allerede var i drift i Gausdal. Også her inngikk service og vedlikehold i resten av bomstasjonens levetid. Business. Statens vegvesen mottok tilbud på å gjennomføre arbeidene med bomstasjonene i Oppland. I tillegg til Q-Free ASA leverte Teskedel SA tilbud. Valget falt altså på Q-Free ASA. Samme dag som Statens vegvesen inngikk kontrakten, altså den 22. oktober 2015, kjøpte Finnes henholdsvis 800 og 400 aksjer i Q-Free. Den 23., altså dagen etter at kontrakten ble inngått, solgte han 1600 aksjer i Q-Free. Flaks igjen. Og selvfølgelig da faktisk.no, som gjør det de kan for å kritisere de som kritiserer regimet. De er betalt av regimet, det skal komme tilbake til. Hadde en sånn fjollartikkel hvor det står: nei, mannen til statsministeren tjener ikke penger på bomstasjonen. Så her er påstanden de tok stilling til, og det her var i 2019, og så en par år etter den tida. Påstanden: mannen til statsministeren tjener penger på bomstasjoner. Han har gjort det. Konklusjon, kort sagt: statsministeren og ektemann Sindre Finnes har ikke lenger aksjer i selskapet som tjener penger på bomstasjoner. Han solgte seg ut av teknologiselskapet Q-Free ASA i september 2017. Siden da har ikke Finnes vært registrert med aksjer, hverken i Q-Free eller tilsvarende. Men det var ikke det som var problemet. Problemet var at han holdt på med sånn korttidskjøp og tjent penger på beslutninger som regjeringen med Erna Solberg i spissen har foretatt seg, først og fremst. Og faktisk.no videre. Ifølge aksjonærregisteret finnes aksjeportefølje utviklet slik de siste årene. 31. desember 2016 registrert med aksjer i 17 forskjellige selskaper, deriblant Q-Free. 31. desember 2017, de ser bare ved årsslutt, ikke sant? Registrert med aksjer i 7 ulike selskap, eide ikke lenger aksjer i Q-Free. For å gå tilbake til det jeg sa i sted, så kjøpte altså Sindre Finnes det aksjene her i 2015 og solgt aksjene 23.10.2015, også en tidsperiode før faktisk.no snakker om. Så det er ikke helt rart hvorfor er faktisk.no så ivrig på å beskytte dette her tilsynelatende korrupsjon. Det er fordi Solberg har betalt for det. Her er ifølge en artikkel fra Subjekt, så sies det i september 2018 var faktisk.no-redaktør Kristoffer Egeberg på pengejakt hos regjeringen ifølge Medier24, som for øvrig har gjort en veldig bra jobb i den turbulente tiden her. Den gang kulturminister Trine Skei Grande oppfordret til å søke, og Egeberg ba om friske 39 millioner kroner til prosjektet sitt. Og pengestøtte fikk dem, både fra regjeringen Solberg og regjeringen Støre. Ikke bare mediestøtte, men særskilte tilskudd for å lage undervisningsopplegg og innovasjonsstøtte. Så Egeberg har fritt leide til å møte ministre og snakke om pengestøtte, og regjeringen Solberg gir penger til faktisk.no, og deretter, etter det, så hindrer faktisk.no en debatt om Solbergs mulige innsidehandel med bompengeaksjer. Merkelig igjen. Det er ikke trolig at det er sånn at Erna Solberg deretter ringt til faktisk.no og ba dem å bidra med å legge lokk på denne skandalen. Men med finansiering så ordner alt seg selv. Vi har jo snakket tidligere om eierskapet til faktisk.no. Nå ser det på faktisk.no sin egen side, så står det om finansiering. De har den formeningen om at hvis de er åpne og ærlige om det og viser det frem, så er det ikke noe feil med det. Da betyr det ingenting hvem som betaler dem. A-media, Polaris, TV2, NRK, VG, Dagbladet. Da har du alt innenfor media egentlig. Revidert nasjonalbudsjett 3 millioner kroner i 2020 fra regjeringen, altså dine skattepenger. 5 millioner fra statsbudsjettet i 2021, og så kommer vi så langt som 2022, 5 millioner igjen, og totalt så skal det her være 39 millioner skattekroner i løpet av en viss periode. Og vi ser hva støtte av den type medfører. Sindre Finnes har også selvfølgelig et varmt hjerte for det grønne skiftet, muligens har han litt inside information, hva som foregår der, og hvor det er verdt å kjøpe aksjer. Det vet jeg ingenting om. Han har vært en flittig aksjonær i selskapet Nekkar, som har sin base i Bergen. Og i Nekkar så sitter Marit Solberg, storesøstra til Erna Solberg, som styremodellem. Aksjonærdata for selskapet Nekkar viser at Finnes handlet Nekkar-aksjer 72 ganger mellom mai 2020 og september 2021. I den perioden var Erna Solberg landets statsminister. Nekkar har et prosjekt som heter Skywalker og satser på havvindteknologi. Ikke rart. Den familien er glad i havvind og det grønne skiftet. E24 kan si at Sindre kjøpt tusenvis av aksjer i Hydro 2 dager før offentliggjøring av stor nyhet. Kortversjonen står her, den kan ta. Norsk Hydro og Lyse AS etablerte et felles kraftselskap i oktober 2020. Før nyheten ble offentlig, kjøpte daværende statsminister Erna Solbergs ektemann, Sindre Finnes, 4500 aksjer i Hydro. Og kun få dager etter nyheten om sammenslåing ble annonsert, så solgte han totalt 14 500 aksjer. Hvor har han fått informasjon at han i utgangspunktet skulle kjøpe de aksjene som han hadde å selge den dagen den nyheten kom? Uka før valget mottok Erna Solberg en liste fra avisa E24 med 22 aksjehandler Sindre Finnes har gjort. Den viste at hennes ektemann, da hun var statsminister, hadde aksjer i flere selskaper hun og statsministerens kontor ikke var kjent med. De fleste transaksjonene var på over 100 000 kroner. Dette var stikk i strid med det Erna selv hadde fortalt velgerne og pressen før valget. Nemlig at både hun og statsministerens kontor visste hvilke selskap Sindre Finnes investerte i, og dermed kunne vurdere hennes habilitet. Dermed stemte heller ikke forklaringen hun har gitt velgerne i valgkampen. Solberg fikk lista før avsløringen om de 22 aksjehandlere som sto på trykk i E24 den 6. september, 5 dager før valget. E24 trykket da lista som Solberg har fått i kort tid i forveien. Solberg fortsatte med å holde fast på at hun hadde visst om ektemanns aksjehandel. Hun fortalte heller ikke offentlig at det store selskapet på lista som hun og SMK, altså statsministerens kontor, hadde vært kjent med, og at forklaringen til velgerne dermed har vært feil. Først 4 dager etter valget, fredag 15. september, innkalt Solberg til pressekonferanse der hun fortalte om ektemanns aksjekjøp og la fram en oversikt med over 3600 aksjehandler. Der fortalte hun også at Finnes hadde handlet aksjer i selskaper hun ikke kjente til, og at hun dermed hadde vært inhabil i flere saker som statsminister. I valgkampen hadde Solberg gjentatt til velgere at både hun og statsministerens kontor visste om alle selskaper ektemann Sindre Finnes handlet i mens hun var statsminister fra 2013 til 2021. La oss ta en kjapp titt på ekteskapslovens paragraf E39, opplysningsplikt om økonomiske forhold. Ektefeller har plikt til å gi hverandre de opplysninger som er nødvendige for å vurdere deres økonomiske stilling. For dette formålet kan en ektefelle kreve at den andre ektefellen og skattemyndighetene gir opplysninger om dem eller kopi av den felles eller den andre ektefellers skattemelding og fastsetting av formue og inntektsskatt. En ektefelle kan også kreve opplysninger av selskaper, foretak eller andre institusjoner som driver finansvirksomhet eller forsikringsvirksomhet, og av andre som har midler til forvaltning. Sånn er loven. La oss ta en titt på statsministerens kontor, håndbok for politisk ledelse. Vi blar ned til paragraf 4.5.11. Ovenfor ektefelle eller andre man lever sammen i et ekteskapslignende forhold, vil personen med det politiske vervet ha en plikt til å skaffe seg faktisk kunnskap om vedkommendes eierinteresser, som eventuelt kan lede til inhabilitet for politikeren. Hvilke forhold har folk som er så hevet over lov og moral, og som selv folk, fedreland, nasjonal suverenitet til fremmede makter, fremmede krefter, kun for å tjene på det på sin egen karriere og økonomisk? Hvordan ser de på andre folk, oss vanlige, oss kvege? Bare hør hva hun sa her i World Economic Forum i 2017 når det gjelder håndtering av klimakrisa. Man må skape et inntrykk av at det er krise for å da kunne bøye loven og få ting gjort. Kort sagt, hør selv. If there's not a feeling of emergency, things take often too long time. And that's also a challenge in this. I mean, the regulatory system, yes. We are good at bending all of those regulatory systems when people are dying. But when we are just thinking... Yes, hørte. Vi er gode på å bøye reglene når folk dør, når vi lager et inntrykk av en krise. Og bare en liten ting til, hva som foregår oppi de her hodene som er så høyt hevet over oss andre. En artikkel fra 2012, over 10 år siden. Erna Solberg: jobb eller lev på 70 kroner dagen. Skaff deg et liv, oppfordrer Høyre-leder Erna Solberg. Hun ser seg lei på at arbeidsføre går på sosial og foreslår dagpengesats på 70 kroner for å tvinge folk ut i jobb. Vi i Alternativ Media får ikke, i likhet med faktisk.no, 39 millioner kroner av dine skattepenger i støtte. Vi er avhengig, og vi får god hjelp av våre følgere, seere og lesere. Og hvis du ønsker å bidra, gjør gjerne det. Gjør det på følgende måte. Hvis du sender SMS til 2003, telefonnummeret 2003, og skriv den meldingen AM49, så støtter du Alternativ Media med 49 kroner per måned. Og du sier opp denne avtalen her, veldig enkelt, med å skrive AM49 stopp til 2003. Dette vil bli trukket fra ditt telefonabonnement. Tilsvarende, om du vil ønske å støtte med 200 per måned, så skriv du AM200 i den SMS-en, eller AM500 for 500 kroner. Og du sier jo på samme måte som nevnt.